Leksjon 1. Innkjøp av dagligvarer. Jeg tror vi bør gå til gang 3 for grønnsakene. God idé. Men hvor er de ferske urtene? De bør være i nærheten, sannsynligvis i produksjonsdelen. Stor. Jeg elsker å tilsette friske urter til rettene mine. Jeg også. De forbedrer virkelig smaken av måltider. Og de får maten til å se mer tiltalende ut. Nøyaktig. Presentasjon er nøkkelen i matlaging. Absolutt. Det gjør at alt smaker bedre, ikke sant? Sikkert. La oss finne de urtene og lage mat. Leksjon 2. Kulturutveksling. Jeg elsker ideen om å fordype meg i forskjellige kulturer mens jeg reiser. Det er fantastisk. Å møte andre reisende er en fin måte å lære på. Nøyaktig. Du får høre deres historier og opplevelser. Ja, og det utvider perspektivet ditt på verden. I tillegg kan du oppdage skjulte perler fra anbefalingene deres. Definitivt. Reise handler om tilknytning og deling. Det gjør reisen så mye rikere og mer meningsfull. Jeg er enig. Hver tur kan bli et vakkert eventyr. Nøyaktig. La oss planlegge vår neste tur og møte nye mennesker. Leksjon 3. Rettssalsdrama. Hørte du om rettssaken i sentrum? Ja, det gjorde jeg. Det høres intenst ut. Hva er dagens situasjon? Siktede blir kryssforhørt av advokaten. Det er fascinerende å se. Virkelig? Hvordan fungerer det? Kan vitner utfordre uttalelser? Nøyaktig. Advokaten kan utfordre vitnes troverdighet. Det er avgjørende for saken. Det høres ut som mye press. Tror du det påvirker resultatet? Definitivt. En sterk kryssforhør kan endre alt. Jeg kan se hvorfor det er så viktig. Følger du saken nøye? Ja, jeg vil se hvordan det utfolder seg. Det er som et virkelighetsdrama. Leksjon 4. Sjømatglede. Hva er din favoritt-sjømatrett? Jeg elsker grillet laks med sitron og urter. Det er så velsmakende. Det høres deilig ut. Jeg liker reketaco med krydret saus. Enam? Har du et favorittsted å spise dem? Ja, det er en flott strandrestaurant jeg besøker. Hva med deg? Jeg har et lokalt sted som serverer fersk fisk. Det er fantastisk. Fersk fisk er best. Lager du sjømat hjemme? Noen ganger. Jeg prøver nye oppskrifter. Hva med deg? Jeg elsker å lage sjømatpasta i helgene. Det er gøy. Leksjon 5. Hageprat. Har du hage? Ja, jeg har en liten hage i bakgården. Hva slags grønnsaker dyrker du? Jeg dyrker tomater og paprika. De smaker så godt friskt. De er flotte. Jeg har gulrøtter og salat i hagen min.
Friske salater er best. Bruker du urter også? Ja, jeg har basilikum og mynte. De gir så mye smak. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne prøve hagegrønnsakene dine. Du burde komme over for en salat en gang. Jeg ville elske det. La oss planlegge det snart. Leksjon 6. Landemerker og bøker. Har du lest noen gode bøker om kjente landemerker? Ja. Det er som å få et glimt av verden gjennom sider. Jeg liker å lese om gamle ruiner. De har så rik historie. Jeg er enig. Jeg elsker å lære om historiene bak hvert sted. Hvilket landemerke interesserer deg mest? Jeg er fascinert av den kinesiske mur. Det er så imponerende. Det er et godt valg. Jeg vil gjerne besøke den en dag. Jeg også. Tenk deg å gå langs veggen. Det ville vært en uforglemmelig opplevelse. Leksjon 7. Business Essentials. Hva synes du om aktiv lytting i næringslivet? Det er avgjørende for å forstå og håndtere bekymringer effektivt. Absolutt. Det bidrar til å bygge tillit hos kundene. Og hva med å avslutte en avtale? Å lukke en avtale krever tydelig kommunikasjon og tillit. Ja. Du må fremheve fordelene for kunden. Nøyaktig. Oppfølging er også viktig etter møtet. Ekte. Det viser at du bryr deg om avgjørelsen deres. Å bygge relasjoner er nøkkelen til suksess i virksomheten. Leksjon 8. Gårdsliv. Visste du at hanen geiler når solen kommer opp? Ja. Det er en del av livet på landet. Onkelen min har også en gås. Så interessant. Gjess kan være ganske støyende, ikke sant? Det er de. Men de beskytter gården mot inntrengere. Det er godt å vite. Besøker du gården ofte? Jeg prøver å gå hver måned. Det er fredelig der. Jeg kan tenke meg. Frisk luft og natur er så avslappende. Ja. Det er en fin flukt fra bylivet. Vi burde planlegge en tur til en gård sammen en dag. Leksjon 9. Nostalgiske leker. Du vet, gjennom årene ble dukken mindre viktig i livet mitt. Jeg kan relatere. Jeg hadde en favorittleke også, men jeg vokste fra den. Høyre? Jeg hadde andre ting å gjøre, men dukken satt fortsatt på sengen min. Det er morsomt hvordan disse lekene holder på minner, selv når vi går videre. Nøyaktig. Noen ganger tenker jeg på eventyrene vi hadde sammen. Det var enklere tider. Har du fortsatt dukken? Nei, jeg ga det bort, men jeg holder minnene nære. Det er søtt. Det er hyggelig å huske barndommen vår. Ja, det er det. Vi bør verne om disse øyeblikkene for alltid. Leksjon 10. Dyrepleie. Perfekt. Ikke glem å mate kjæledyrene også. Jeg har allerede gjort det.
De er alle gode og glade. Det er flott å høre. Hva har du hjemme? Jeg har 2 katter og en hund. De holder meg opptatt. Høres ut som en morsom husholdning. Kommer de godt overens? Mesteparten av tiden. Hunden elsker å leke med kattene. Det er bedårende. Tar du dem med på turer? Ja, hver kveld. Det er en fin måte å slappe av på. Jeg vedder på at de liker det. Kjæledyr gir så mye glede. Leksjon 11. Naturens underverker. Jeg så noen trær i dag som var større enn noe jeg noen gang hadde sett. Wow. Det høres fantastisk ut. Hvor så du dem? I en park i nærheten. Hjertet mitt begynte å hamre i brystet. Jeg kan tenke meg. Naturen har en måte å ta pusten fra oss. Ja, det føltes som å være i en annen verden. Tok du bilder? Selvfølgelig. Jeg ønsket å fange skjønnheten. Det er fantastisk. Naturen er virkelig inspirerende. Det er det virkelig. Vi burde utforske sammen en gang. Leksjon 12. Viktige hensyn. Det ville være ekstremt nyttig. Noen andre viktige ting vi må vurdere? Ja, vi bør tenke på budsjett og tidslinje. Godt poeng. Å holde seg på budsjettet er avgjørende for suksess. Og vi må sette realistiske tidsfrister for å holde oss på sporet. Absolutt. Kommunikasjon er nøkkelen i denne prosessen. Avtalt. Regelmessige oppdateringer vil holde alle informert. La oss lage en sjekkliste for å sikre at vi dekker alt. Flott idé. En sjekkliste vil hjelpe oss å holde orden. Jeg er glad vi er på samme side. Leksjon 13. Utforsk Spania. Har du noen gang tenkt på å utforske Spanias pulserende kultur og historie? Absolutt. Spania har en så rik arv. Hva synes du er mest interessant med den? Jeg elsker arkitekturen, spesielt i Barcelona. Bygningene er så unike. Ja, Gaudis arbeid er utrolig. Har du sett noen av hans berømte strukturer? Ikke ennå, men jeg håper å besøke snart. Jeg vil også prøve autentisk spansk mat. Og, tapasene er fantastiske. Du kan smake på mange forskjellige retter i et måltid. Nøyaktig. Og jeg har hørt at festivalene i Spania er uforglemmelige. Ja, spesielt La Tomatina and the Running de Bulls. Ville du delta? Jeg tror jeg heller ser på trygg avstand. Det høres imidlertid spennende ut. Leksjon 14. Office Essentials. På et kontor, hva tror du er de viktigste verktøyene for produktivitet? Vel, det er alltid en datamaskin på kontoret. Det er avgjørende for de fleste oppgaver. Absolutt. Og en telefon er også viktig for kommunikasjon. Ja, mesteparten av tiden håndterer sekretæren samtaler og meldinger. Høyre.
De spiller en nøkkelrolle i å holde alt organisert. Jeg er enig. Dessuten er det viktig for dokumenter å ha en god skriver. Ekte. Og hva med kontorrekvisita som papir og penner? De er definitivt nødvendige. Det er vanskelig å jobbe uten dem. Nøyaktig. Alle disse verktøyene bidrar til å skape en effektiv arbeidsplass. Leksjon 15. Bedriftsvekst. Hvordan tror du en god strategi vil være til nytte for oss i næringslivet? Jeg tror det vil føre til økte markedsandeler, helt klart. Ja. En solid plan hjelper oss å forstå kundene våre bedre. Nøyaktig. Det lar oss møte deres behov effektivt. Og tilpasning til markedstrender kan holde oss konkurransedyktige. Ja, å ligge i forkant er avgjørende for suksess. Hvilke strategier mener du vi bør fokusere på? Jeg foreslår at vi investerer i markedsføring og kundeservice. Flott idé. Fornøyde kunder fører ofte til gjenganger. Leksjon 16. Ikke på lager frustrasjon. Jeg var i butikken i går, men de var utsolgt. Det er frustrerende. Klarte du å finne det du trengte? Egentlig ikke. Jeg ville ha noen nye sko, men de hadde ikke størrelsen min. Det er skuffende. Har du prøvd å handle på nett i stedet? Ja, jeg sjekket på nettet, men frakten tar for lang tid. Jeg forstår det. Det er alltid et ventende spill med online bestillinger. Nøyaktig. Noen ganger foretrekker jeg å kjøpe ting personlig. Samme her. Det føles mer tilfredsstillende å gå ut med kjøpet med en gang. Ja, det gjør det. I tillegg kan du prøve ting før du kjøper. Absolutt. Jeg håper de snart fyller på, slik at vi kan finne det vi vil ha. Leksjon 17. Kreativ oppsikling. En gang gjorde jeg en gammel kommode til et TV-stativ. Det fungerte perfekt. Det høres fantastisk ut. Hvordan gjorde du det? Jeg malte den og la til noen ben. Det ga den et friskt utseende. Det er en god idé. Jeg elsker oppsikling-møbler. Det er gøy å være kreativ og samtidig spare penger. Definitivt. Jeg har tenkt på å gjøre noe lignende med et gammelt bord. Det burde du. Litt maling kan forvandle alt. Jeg er enig. Kanskje jeg inviterer noen venner til å hjelpe meg? Det høres ut som et morsomt prosjekt. Leksjon 18. Bruke ressurser sammen. Jeg bruker ofte ordboken og atlaset. De hjelper meg mye. Det er smart. Noen av vennene mine blir med meg, og vi sitter sammen for å studere. Å studere med venner gjør det morsommere. Hva pleier du å studere? Mest geografi og vokabular. Det er gøy å lære sammen. Jeg liker også å lære nye ord. Det utvider vår kunnskap. Nøyaktig. I tillegg kan vi spørre hverandre. Det er en fin måte å huske ting bedre på.
Ja. Vi burde gjøre det oftere. Absolutt. Å lære er alltid morsommere i en gruppe. Leksjon 19. Bilproblemer. Hva sa mekanikeren var galt med den? Det viste seg at motoren min hadde en stor oljelekkasje. Å nei. Det høres alvorlig ut. Hvordan fant du ut det? Jeg la merke til en sølepytt under bilen min og ble bekymret. Bra du tok det til mekanikeren. Har de fikset det? Ja, men det kostet mye. Det hadde jeg ikke forventet. Bilreparasjoner kan være veldig dyrt. Jeg vet. Jeg må budsjettere for det denne måneden. Det er smart. Det er viktig å holde oversikt over utgiftene. Leksjon 20. Kulturvariasjoner. Kulturelle variasjoner er så interessante. Å finne en mellomting er viktig, antar jeg. Absolutt. Det er viktig å respektere ulike perspektiver. Ja. Det hjelper oss å lære av hverandre. Definitivt. Jeg elsker å utforske nye kulturer. Jeg også. Det utvider vår forståelse av verden. Nøyaktig. Har du reist til andre kulturer? Jeg besøkte Japan i fjor. Det var en fantastisk opplevelse. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne dra dit en dag. Det burde du. Det er et unikt sted med rike tradisjoner. Leksjon 21. Vegetariske alternativer. Jeg er sikker på at de vil. De fleste flyplasser har vegetariske valg nå. Det er flott. Jeg ser alltid etter sunne alternativer når jeg reiser. Ja, det er viktig å spise godt, også på farten. Har du en favoritt-vegetarrett? Jeg elsker en god veggie-wrap med hummus og ferske grønnsaker. Det høres deilig ut. Jeg liker salater med mye pålegg. Salater er perfekte for reise, enkle å pakke og spise. Absolutt. Tror du de tilbyr glutenfrie valg også? Mest sannsynlig, spesielt på større flyplasser. Leksjon 22. Nyt været. Jeg liker det her så langt. Jeg nyter det. Været er nydelig. Det er det virkelig. Perfekt for utendørsaktiviteter. Har du gjort noe gøy utendørs ennå? Ja, jeg var på tur i går. Utsikten var fantastisk. Det høres fantastisk ut. Fotturer er så flott trening. Det er det. Dessuten er det veldig forfriskende å være i naturen. Jeg er enig. Hvilken sti gikk du? Jeg dro til den ved sjøen. Det var så fredelig. Det vil jeg gjerne se. Leksjon 23. Kjæledysjangst under flyreiser. Hva om kjæledyret mitt blir engstelig under flyturen? Du kan konsultere en veterinær for råd om beroligende teknikker. Det er en god idé. Jeg vil at kjæledyret mitt skal føle seg trygg. Du kan også vurdere en dyrebærer som føles trygg. Ja,
En komfortabel bæresele kan gjøre en stor forskjell. Og kanskje noen beroligende godbiter til reisen? Nøyaktig. Jeg vil sørge for at kjæledyret mitt reiser bra. Det er definitivt verdt å forberede seg på forhånd. Jeg skal lage en sjekkliste for å sikre at jeg har alt. Leksjon 24, reiseplaner. Nei, det har jeg ikke, men det høres fantastisk ut. Når planlegger du å dra? Jeg vurderer å reise neste måned. Jeg kan ikke vente. Det er spennende. Har du et bestemt sted i tankene? Ja, jeg vil besøke fjellet. Jeg elsker å gå tur der. Fjell er vakkert. De må være fantastiske om høsten. Det er de virkelig. Fargene er så levende. Skal du reise alene eller med venner? Jeg drar med et par venner. Det kommer til å bli så gøy. Høres ut som et perfekt eventyr. Leksjon 25, prøve forskjellige stiler. Ta deg god tid, prøv noen forskjellige stiler og se hvilken du liker best. Det er et godt råd. Jeg haster ofte når jeg handler. Det er enkelt å gjøre det, men du vil finne bedre valg hvis du tar deg tid. Nøyaktig. Jeg vil føle meg trygg på det jeg velger. Selvtillit er nøkkelen. Har du en bestemt stil i tankene? Jeg lener meg mot noe uformelt, men elegant. Det høres perfekt ut til hverdags. Ja, jeg vil ha noe allsidig. Jeg kan kle den opp eller ned. Flott idé. Allsidige deler er alltid en god investering. Leksjon 26, en natts opphold. Hvor mange netter skal du bo? Bare en natt, takk. Kan du hjelpe meg med bestillingen? Selvfølgelig. Når planlegger du å ankomme? Jeg burde være der innen 18. Er det greit? Ja, det fungerer perfekt. Vil du ha et enkeltrom? Ja, et enkeltrom ville vært flott. Har du noen anbefalinger? Jeg foreslår den med fin utsikt over byen. Det er vakkert om natten. Det høres deilig ut. Kan jeg be om sen utsjekking? Sikker. Jeg kan ordne at du sjekker ut ved middagstid. Leksjon 27, bryllupsminner. Var du med på noen bryllup i fjor? Ja, jeg dro i bryllupet til en venn. Det var vakkert. Det høres fint ut. Var det en stor seremoni? Ja, det var ganske stort med mange gjester. Jeg elsket dekorasjonene. Hva var favorittdelen av bryllupet? Jeg likte dansen veldig godt. Alle hadde det så gøy. Dans er alltid det beste. Danset du mye? Ja, jeg danset til midnatt. Det var en flott tid. Høres ut som en kveld å huske. Leksjon 28, reality check. Hvordan tror du vi kan nærme oss virkeligheten? Jeg tror vi må møte den harde substansen i ting direkte.
Det er sant. Å ignorere problemer hjelper oss ikke. Nøyaktig. Vi må diskutere dem åpent. Hva er det første problemet vi bør ta opp? Jeg synes vi bør begynne med målene våre. Hva synes du? Å sette klare mål kan hjelpe oss å komme oss videre effektivt. Ja. Og vi bør følge fremgangen vår regelmessig. Definitivt. Det holder oss ansvarlige og motiverte. Leksjon 29, skjermglede. Har du fått en ny skjerm for å se film? Ja, det gjorde jeg. Den er enorm og bildekvaliteten er utmerket. Det høres fantastisk ut. Er det noen spesielle funksjoner? Definitivt. Den har 4K, oppløsning og HDR-støtte. Wow, det er imponerende. Ser du mange filmer på den? Jeg prøver å. Det gjør opplevelsen så mye bedre. Jeg kan bare forestille meg. Hva er din favorittfilm å se? Jeg elsker actionfilmer, spesielt med flotte visuelle effekter. Actionfilmer er morsomme. Leksjon 30, strandbyer. Jeg ser etter feriesteder. Noen anbefalinger? Vel, du kan prøve å se etter strandbyer i landet ditt. Det er en god idé. Har du en favorittstrandby? Ja, jeg liker virkelig å besøke kysten. Det er så avslappende. Høres deilig ut. Hvilke aktiviteter gjør du der? Jeg elsker å svømme, sole meg og prøve lokal sjømat. Det høres deilig ut. Jeg burde planlegge en strandtur snart. Det burde du definitivt. Det er en fantastisk flukt fra bylivet. Gleder meg til å kjenne sanden mellom tærne mine. Leksjon 31, bærekraftig shopping. Jeg hørte at du praktiserer bærekraftig shopping. Det er prisverdig. Takk. Jeg prøver å kjøpe miljøvennlige produkter når det er mulig. Det er flott. Har du noen tips til nybegynnere? Sikker. Start med å velge gjenbruksposer og unngå plast. Det høres enkelt nok ut. Satser du også på lokale produkter? Ja, det er også viktig å støtte lokale bedrifter. Jeg er enig. Det hjelper samfunnet og reduserer utslipp. Nøyaktig. Hver liten bit teller for planeten vår. Jeg skal definitivt prøve å handle mer bærekraftig nå. Leksjon 32, betalingsplan. Vi bør tydelig angi betalingsplanen. Ja, inkludert beløp og forfallsdatoer er viktig. Det bidrar til å unngå forvirring senere. Har du gjort dette før? Det har jeg, og det gjorde prosessen så mye enklere. Det er godt å vite. Foretrekker du digitale eller papirpåminnelser? Jeg liker digitale påminnelser. De er mer praktiske for meg. Samme her. Det holder alt organisert. Absolutt. Det hjelper meg også å holde meg på sporet med betalinger.
Jeg konfigurerer det med en gang for å unngå forsinkelser. Leksjon 33, prøv ny mat. Har du prøvd noen ny mat i det siste? Ja. Jeg likte spesielt sushi og ramen nylig. De er begge deilige. Gikk du på restaurant? Ja, et nytt sted åpnet seg i nærheten. Det var fantastisk. Jeg elsker å prøve nye steder. Hva syntes du om sushien? Det var friskt og vakkert presentert. Jeg ble imponert. Høres ut som en må-prøve. Foretrekker du sushi eller ramen? Det er tøft. Jeg tror jeg elsker dem begge like mye. Jeg skjønner det. Jeg burde sjekke ut den restauranten også. Leksjon 34, tidlig ankomst. Er det ikke bedre å komme ekstra tidlig? Jeg er enig. Det gir deg tid til å slappe av. Nøyaktig. I tillegg unngår du stresset med å stresse. Og du kan ta en kaffe eller noe å spise. Høyre. Det gjør at ventetiden føles kortere. Kommer du alltid tidlig? Jeg prøver det, spesielt for flyreiser eller viktige møter. Smart valg. Det hjelper virkelig å redusere angst. Ja, og du kan se på folk mens du venter. Leksjon 35, kvalitet betyr noe. Jeg verdsetter stoffer av god kvalitet og slitesterk søm. Hva med deg? Jeg føler det samme. Kvalitet gjør en stor forskjell. Det gjør det virkelig. Billige klær slites fort ut. Nøyaktig. Å investere i gode brikker lønner seg. Har du et favorittmerke? Jeg elsker merker som fokuserer på bærekraft også. Det er et godt poeng. Miljøvennlig er viktig. Ja, det er bra for planeten og for oss. Absolutt. Hvert valg betyr noe. Leksjon 36, øvelse gjør mester. Trener du foran et speil? Ja, det hjelper meg med selvtilliten. Det er en smart idé. Det gjør jeg også noen ganger. Det er nyttig å se uttrykkene dine. Og du kan justere holdningen din også. Nøyaktig. Venner kan også gi gode tilbakemeldinger. Ja, konstruktiv kritikk er verdifullt. Det hjelper oss å vokse og forbedre ferdighetene våre. Helt enig. Leksjon 37, slektshistorie. Visste du at familien hennes dro til Iowa i 1876? Virkelig? Det er interessant. Hva skjedde videre? De flyttet tilbake til Minnesota i 1877. Det må ha vært litt av en reise. Ja, det var veldig annerledes å reise den gang. Jeg kan tenke meg. Hva gjorde de i Iowa? Jeg tror de var ute etter bedre muligheter. Det er fascinerende å tenke på livene deres. Historien former virkelig hvem vi er i dag.